Espen Eckbo. Hvorfor kom jeg til slutt? Dette... Nei, det var... Du skal få lov til å prøve deg på noe av det som er kanskje det mest utfordrende man kan gjøre på en scene. Du skal sammen en kvinnelig motskuespiller som ikke har kommet enda, ha en sex-scene. Nei! Nei, det er ikke noe som trekker deg. Det er ingen av det. Nei, nei, nei. Jo! Skal... Det har du fått til en pornoskuespiller? Det har vi faktisk fått til. Hent opp. Halla! Hei, Espen! Så bra, da. Ja, men dette skal bli spennende. Har du noen erfaring fra dette her før, eller? Nei, jeg har vært med på Paradise, da. Ja, ok. Så jeg har sånne erfaringer, da. Ja, det er der jeg har det fra. Ja, ja. Så da vet du litt hva det dreier seg om. Ja, ja, ja. Ja, du har vært med på verre ting, du. Ja, ja. Jeg har vært med på litt av alt. Dette... Jeg hadde ikke trodd da jeg våknet i morges at jeg skulle ende opp på løren med bart og innholdet i et overkropp og skulle ligge med Iselin fra Paradise Hotel.